Demonen var en film som ble ansett for å være litt for dristig. Det er litt hett og litt erotisk. Det var karnevalscener og det var dansescener. Ting som antyder erotikk, kan man si. De scenene ble klippet ut, og så mistet man resten av filmen. Og det vi sitter igjen med er de bortklippte scenene. Jeg heter Kjetil Chandelur, og jeg jobber som stumfilmpianist. Folk har kommet bort til meg etter at jeg har spilt og fortalt om bestefaren sin som spilte fele på en stumfilm et eller annet sted, og andre har hatt pianist besteforeldre og oldeforeldre. En stumfilmmusiker spiller live til en film. Sånn at en film som da i utgangspunktet ikke har lyd, får lyd der og da, og den oppstår og skapes i salen. Enten det er et score som er ferdig skrevet, eller at det bare finnes opp. Musikken til disse filmene er helt ny til denne utgivelsen. Selv om jeg liker veldig godt å bruke elementer fra den tida filmen er laget i, så tror jeg likevel at jeg vil stå som en slags bindeledd mellom den verden som de gir oss et lite vindu inn mot, og nåtida. De filmene her er jo ganske tidlige. Man ser en lekenhet og en litt sånn skjødesløshet. Disse filmene ble jo da håndsveiva. Da man filmet dem, så sveiva man kamera. Og så tok kamera bilder i den farta som kameramannen sveiva. Det sier seg selv at det ikke kunne bli helt 100% jevnt. Jeg har sittet og telt fottrinn og prøvd å følge bevegelser. Prøve å gjenskape den danserytmen som ligger i disse filmene. I den filmen som heter Demonen, der man bare har scenene som faktisk ble klippet ut av filmen. Så er det en veldig flott scene med en pardans som kalles for machis. Og da står det altså machis, fransk dans. Det er veldig vanskelig å finne noe som helst om dansen machis. Det nærmeste jeg har kommet er en brasiliansk dans. Det er en dans som kan minne litt om tango, og som da jeg hørte den spilt, så skjønte jeg at okay, dette er nok ikke så langt unna det som vi ser i denne filmen. Så da i Demonen så har jeg prøvd å lage en slags ny machis, som kanskje er mer i tangolandskapet. Men også samtidig som feirer det litt eksotiske. Dette varieté-elementet, det at man har lyst til å vise fram noe som er eksotisk, noe som er litt annerledes, noe som er litt nyfikent og interessant, det er noe man brukte kinofilmen til på et tidlig tidspunkt.